Hei sann, Lars Morten her, designerswall.net. Nå har jeg lyst til å vise dere hvordan dere lager en pakke som dere kan dra med dere videre inn I en annen Photoshop. Men det en pakke med shapes som jeg tenker på her. Ikke en julegave eller noe I den julen. Sånn her regner jeg med at kanskje deres shape-liste ser ut. Men det som klu her da, hvis du går på, trykk på en lille pila her borte, så kan du load shapes. Da laster du inn shapes som du har lastet ned fra nettet, for eksempel. Reset shapes, da nullstiller du alt sammen, og da mister du dem du har laget. Og så har vi save shapes. Og her sånn, her ser vi at dere... Unnskyld. Designers Wall Shapes pakke 1 ligger, og det den som ligger på nettsidene. Jeg skjønner, den der, den kommer hele tiden, men det får jeg bare beklage. Og her så lager vi en pakke, men det som her lager vi alt som som vises her nå. Hvis du bare vil lagre dem du har laget, så du vil ha med deg dem videre I en... annen Photoshop-versjon, eller legge opp på nettet, dele med andre, whatsoever, så går vi på Preset Manager. Og her ser vi at alt ligger. Og egentlig veldig greit og enkelt og simpelt og kurant her nå. Merker du bare den nederste, så holder du Shift inne, så trykker du på den siste før din kommer. Og så Delete. Og her ser vi bare dine ligger. Så trykker vi på Done. Nå ligger bare shapesa som du vil ha med I den pakka. Så hvis du nå trykker på den pila, Save Shapes, så lager du bare Mine Shapes 1. Nå den lagret, der du har lagret. Det jo Save Shapes da. Da ser vi det den har jeg lagt her på designerswall.net guider og nedlastninger. Og hvis du vil ha dem inn I Photoshop igjen, så trykker du på den bitte lille pila her. Trykker du på Load Shapes. Mine Shapes 1. Load. Da ser du, nå fikk jeg dobbelt sett her. Det fordi nå lagret jeg den jeg hadde lagret. Jeg åpnet den jeg hadde lagret. Ja, det var egentlig bare en liten ting jeg kom på som kan være grei å vite. Så neste gang nå så skal jeg vise dere hvordan dere lager patterns og andre morsomme ting.